Det aller viktigste i helsepolitikken å redde flest mulig liv. Og industrien står i en fantastisk spennende utvikling, der vi har flere banebrytende nye legemidler. Og vi ser det at behandlingen endrer seg veldig, den blir mye mer persontilpasset, og vi ser det at vi som pasienter blir mer og mer sjelden. Og så har vi dette viktige systemet da, for nye metoder, som egentlig kanskje laget for en litt annen tid enn den nye moderne tiden vi går inn i nå. Og derfor så evalueringen ekstremt viktig. Og vi er nødt til å bygge tillit til systemet, både fra industriens side, men også må myndighetene ha tillit til at industrien gjør sine ting på en riktig måte. Og derfor så har jo industrien i Norge tatt initiativ til blant annet Inspire-prosjektet. Vi jobber tett opp mot Impress, og dette her vil jo gi kunnskapsbaserte grunnlag som gjør jo at vi kan komme fram til mye mer faktabasert kunnskap. Evalueringen av nye metoder betyr også at vi kan få en rettferdig fordeling av legemidler, og at Norge rett og slett skal ha ambisjon om at vi skal være aller best i klassen på ny persontilpasset kreftbehandling. Hvis man skal oppsummere da, tre viktige punkter som evalueringen bør ta for seg, hvilke tre punkter snakker vi om da? Det første er tid. Tiden det tar fra at legemidler får markedsføringstillatelse til pasienter faktisk får tilgang til legemidlet. Andre land som det er normalt at vi sammenligner oss med får faktisk tilgang til legemidler før Norge. Og vi mener jo at Norge bør absolutt ha som mål å være blant de første landene som tilgjengeliggjør behandlinger for norske pasienter. Og vi håper jo at evalueringen belyser nettopp dette, og ikke minst kommer med forslag til løsninger som gjør at vi vil få en raskere tilgang, og hvor prosesser kan effektiviseres. Og det andre temaet vi ønsker å belyse er at vi må få på plass et dynamisk system som er rustet for fremtiden. I dagens system så fattes beslutninger på gruppenivå og ikke individnivå. Og vi vet at persontilpasset medisin er fremtiden. Det er ikke bare morgendagens behandling, det er faktisk også en realitet i dag. Så det vil være viktig å få også på plass raske løsninger som vi er rustet allerede i dag. Og la oss nå ikke heller lage et for komplekst system hvor kanskje alle behandlinger skal håndteres ut fra de samme prinsippene. Vi må ha et mer fleksibelt system hvor man nettopp kan håndtere ulike typer behandlinger. Det tredje vi ønsker å belyse er behovet for nye pris- og betalingsløsninger. 22. juni så fattet Beslutningsforum et nytt vedtak som åpner opp for nettopp dette. Og det var selvfølgelig et viktig steg i riktig retning. Men det oppleves likevel som en lang vei å gå. Industrien har kommet med konkrete forslag og løsninger, men vi kan fortsatt ikke se at dette i stor grad har blitt implementert. Evalueringen må også anerkjenne behovet for nye finansieringsløsninger. Må legge til rette for å etablere et rammeverk sånn at det faktisk lar seg gjøre å implementere. Og ta også lærdom av andre land som vi ser har andre måter å legge til rette for nettopp dette. Hvordan kan legemiddelindustrien bidra da, for å få dette til? Industrien kan og vil bidra. Og punkt nummer én er at vi er nødt til å være en del av et partnerskap der vi blir invitert inn, at vi faktisk blir en stemme ved bordet som skal fatte beslutningene og gjøre evalueringer. Det vi helt konkret kan gjøre mye mer av, det er jo å være med og bidra gjennom kliniske studier i Norge. Vi har jo KUPP-saken, og vi har jo muligheten gjennom vår innsats å gi pasientene våre mer utprøvende behandling, der alt annet håp er ute. Så her er det snakk om å bruke de mulighetene som ligger der, og litt som Caroline var inne på, at Norge er nødt til å ha ambisjoner om å være best i klassen. Vi kan ikke hele tiden trekke veksler på det alle andre land gjør. Vi er nødt til å ha egne ambisjoner om å realisere den nye viktige legemiddelpolitikken som faktisk Stortinget har trukket opp. Da vil vi komme til å redde flere liv i Norge i fremtiden.